Velkommen til Studio L. L. Dine fingre er jo også... Det blir de små fingrene da. Velkommen til Studio L. Jeg tror jeg har en bedre L enn du har. Velkommen til familien L. Det er gått litt tid siden middag, og nå begynner søtsuget å sette inn. Så det jeg ofte kunne funnet på å gjort da, det er jo liksom å gå inn i etterskapet her. Og så sjekke om det er et eller annet søtt. Men det kan ikke vi gjøre, så det vi skal gjøre nå, er at i stedet for å gjøre det, vi tar fra før av sånn shake som dette her til frokost og lunsj, og det funker veldig godt for oss. Hadde det ikke vært for at vi hadde spist søtsaker om kvelden i tillegg, så hadde jo dette her vært veldig hjelpsomt. Så nå skal vi kutte søtsakene. Og når søtsuget kommer om kvelden i stedet, ja, da er det sikkert mye annet vi kunne spist, men jeg lager meg en shake. Bedre. Hver onsdag så skal vi jo se på drømmelisten vår, så den er her bak. Så la oss se litt på hva punkt vi skal se på deg. Her igjen vet du, familien Els drømmeliste. Og vi har altså begynt på å bli tynnere og sunnere. Syfjellsturen, der kommer det noe spennende, men akkurat i dag skal vi se på dette punktet her. Håp skal få seg mobil, men det kan ikke vi se høyt. Du har bursdag på onsdag. Hvor gammel blir du? 11. 11 år. Tiden må få. Du må ikke bli 11 år. Hva ønsker du deg til bursdagen? En mobil. Oh. Du vet det. Ok. Hei igjen, folkens! Da har vi lyst til å ta dere med på en liten oppdatering på vår lille sukkerfaste. Hvordan går det, Steine? Det går veldig bra. Ja? Nå er vi 7 dager into it. Yes. Vi var jo nå på Menighetsviken i helgen, og det var utrolig digg å oppleve det. For det vi, på denne Menighetsviken som vi er på, det er på Herman Høyfjells hotell, og der har de... fantastisk mat, og etter hvert måltid så er det de mest fantastiske desserter, og så hadde de kake og chips og masse deilig på lørdagskveld. Vet du hva, jeg synes det ikke var så vanskelig. Jeg satt med bordet meg, og jeg drakk kaffe, koste meg, og det var ikke vanskelig i det hele tatt. Jeg kjente ikke på det der suge i det hele tatt, egentlig. Jeg synes det var veldig frigjørende, veldig deilig å kunne være oppe på Herman en hel helg uten å ha spist noe usynt. Så, en uke uten usunne greier. Nå er det gulrøtter og frukt og litt sånn som det. Og, jeg vet jo at mange andre folk er supersunne og alt mulig, men for oss er dette big deal. Og vi er veldig glad for å klare en uke. Og målet vårt er at vi skal selvfølgelig fortsette i 3 uker til. Men den store greien er selvfølgelig når vi skal skifte livsstil på det, for dette er bare den første greien. Så... det er litt spennende, for når vi avslutter denne her fasten da, som er sånn total null snop greier, så er vi faktisk på Færøyene i bryllup. Og for de som kjenner Færøyene og bryllupskultur, altså det blir mye søtt for å si det. Det er krise med kaker. Så vi får bare krysse fingrene for at... at ikke vi dunker helt unna, men at det går greit an å ta seg ett kakestykke på en måte, uten å... Ja. Jeg er nemlig halvt færøysk, min mor er fra Færøyene, og jeg er vokst opp i Norge, men vi skal tilbake igjen til Færøyene, for de som ikke har sett Færøyene, så blir det. Jeg gleder dere til noen herlige filmklipp derfra. Det er en fantastisk natur på Færøyene. Jeg har ikke vært der siden vi giftet oss for 15 år siden, så det blir fantastisk å komme tilbake. Men vi er ved godt mot. Yes. Vi snakkes!